helst unngå bracket stealing. Ja, men jeg har ikke mange måter til det. Nei, jeg fikk beskjed om hvordan det endte, men det er ikke så bra. Riksturen spiller igjen. Ja. Går rett inn i sin nykamp. Fresh etter halv momentum på han, sånn har vi kanskje. Så ser han nede her når vi spiller. Å, her kommer han å spille han. Her på han. Å! Ah, nice air dodge. Der kommer det jo... Sarnax tok jo alle options med. Men han greide å gå den største spesielt. Den der, hva det kalles. Pilkun. Ja, og Aurospear. Ja. Åh, litt stor. Jeg smasher han ut. Åh, men tånte! Litt stor føler. Han er... Fyre som ser. Ja, han føler det skikkelig. Ah, så bommer han med Tedric over igjen, så det er helt likt han nå. Det var så close. Vi får se. Vi klarer å få litt sterkere fønnesken. Så lenge... Sånn som det? Nei, han er... Ja, nice. Han så han løp til Mark og baitet ut den grabben. Det var nice å ta den her. Har ikke penger på Mikami, altså. Jeg kan litt for bra. Det virker som ganske sånn melee, eller sånn slåssbasert. Ja, han virker som en Street Fighter-karakter. Han kan cancel alle gruppene sine inn i en annen game. Så han kan bruke en F-til, så kan han direkte vinne en grab uten å vente på animasjonen. Ja, det er kult. Der, altså. Så han dash-dance. Så der står han dash-attack til 4-til til F. Ja, så det er middelbart. Det er ikke sånn cancel automatisk. Ja, hvis du treffer han. Jeg tror det er det. Jeg er ikke helt sikker. Ganske sykker. Men det ser ikke ut som han har så mye range. Han må liksom helt inn i samme sted. Ja, han må det. Hallo. Klaus Svein. Samus må liksom holde han lykke med missiler og sånn. Her sier Ocho, Eclipse var ikke noe skryt av. Det var ganske litt og kjedelig, synes jeg. Det er jo selv om bra, Rick, så få topp 4 på Eclipse. Jeg var ikke der, altså. Men Eclipse var jo en stor turnering. Ja, det var det. Stor pris. Fuck. Jeg vet ikke hvor stor han var i Smash 4. Nei, jeg tror ikke han var like stor, men det er fjerde, så sa han bare. Han tappte mot, han sa han fyren han tappte mot, tappte mot i Venus og Lose. Det var en Wii Ace eller noe. Det var han som kom på andre pass. Hæ? Nice bruker down-tilt. Det er Rikstor. Han står og camper her, han har ledelsen, så han trenger ikke å prøve å se. Åh, han treffer med alle med siden. Åh! Han skulle unngikk den siste veldig nærmere. Du ser han treffer med alt. Åh, dash attack. Men han må ikke bli for cocky, så kan han tape. Det er ganske close. Det er et stopp der. Jeg håper ikke jeg skal spille noe som helst. Hvorfor skal Kirby? Kirby har ikke range i det. Kanskje du må nødløsning med Iceland? Ja. Snake har også spilt med dette. Nei, han var 1,5 år siden, så jeg kan ikke prøve Snake. Så da kan jeg bruke noe på attraktiv og sånn. Åh! Han bare skjønner det. Det var litt sånn anti-klimaktisk, den store kulen som bare bink! Ja. Åh, neutral! Det er bare ikke sånn at han tar det som 167%. Ja, er det god til å overleve? Jeg vet ikke om det er som Smash 4. Det var en clutch dodge. Åh, bra. Men nå er han ikke død. Åh, nei! Det er for risky! Åh, det var... Det kunne han vært gammel. Vi ser han dash attacks all the way. 199 Sarinax vil ikke dø. Åh, nice sweet spot av Sarinax. Hvis Sarinax kaster dette, så... Nei, han prøver å løpe han back igjen. Åh, det var... Det var så vidt en til command grab, så har han det. Ja, kom igjen! En gang til! Åh, nei! Nice neutral av Rickscore. Åh, nei, det var en F-smash. Nei! Grab en... Når forward troll er drept av fra Samus, så... Det er 1-0 til Rikstor, det var close, close game. Sarinax tenker lenge, kanskje han bytter til Peach. Men jeg tror ikke han burde gjøre det. Ja, det var veldig close nå. Ja, det var... Hvis han bare klarer å lære litt av det forrige gamet, og adeptet, så... Han må bruke mer grabs. Eller han løper inn, og så får Rikstor shielder mye nå. Løper mot ham, så han prøver å mixe opp noen grams, kanskje. Ja.
Lucario bra grappling? Nei, men han har en sånn... Han har skiftet til Peach. Han skiftet til Peach, ja. Og så tar han Dreamland, klassisk Melee. Jeg vet ikke hvordan det matcher det er. Vet du hvordan det er i Melee? Nei. Samus med Peach. Jeg har bare sett, jeg har sett Hugs og Armada spille, men det er jo Armada, så det fanns ikke. Ja. Det... Du ser han. Du ser han gjør det mye bedre allerede. Double down smash, tror jeg. Han er jo Peach med en i Melee. Ja, så skal han skifte til Fox. Skal han skifte til Fox? Ja. Ja, han... Det er ikke King Dedede i bakgrunnen lenger. Nei, de har ødelagt det. De... Vi bestemte seg, da. Vi er leier. Da blir det ikke noe lenger myten om to Dedede's. Ja. Damn. Vi ville oppdatere det, jeg fikk noe på en barn. Vi likte den klassiske N64-loppet. Tusen takk til Uchu, eller Uchu, ja, og så han som holdt der streamen. Ja. Jeg likte faktisk den gamle looken bedre. Det ja, det gjorde jeg. Det er liksom det du er mest kjent vant med, liksom. Ja, for den har jo vært i mange år. Den er jo alle bort fra Brawl. Alle? Ja, bort fra Brawl. Brawl telt ikke. Nei. Ah, nice, Toad. Det er ikke så ofte man ser Toad blir brukt. Nei, problem, no, no ok. No problem, ja. Bro. Så ja, så får vi en lead her. Han lever jo lenger enn Peach på byen. Ja, det er ganske godt høyende. Oi, golfkull. Men hva må Rick Sto gjøre for å adepte? Det er dømme, liksom. Nei, jeg tror han. Han bare må kjempe ut sånn som jeg gjør. Det er vanskelig å gjøre noe med grabs med sammen for så mye lag. Åh, det er nice. Da har han gjort det vekk, ja. Nice, tror jeg. Og bra edge-cutting, ja. Ja. Nei, der skulle han grabbe sammen. Da hadde han hatt det. Det var liksom litt for sent for han hadde committet allerede. Ja. Han har fått grabben der. Rick Stewart lever så sykt lenge. Four trollen er det på. Ja, det er ikke så ofte. Det er noe som har skjedd med. Det er jo Smash-bygene. Det er jo Amerika. Er det første PM-turnering i... Nei, jeg tror det var en PM-turnering før på GG Bergen. Da var ikke jeg med da. Nei, ikke jeg med. Det er kult at de... Bytte litt ord. Ja. Neste gang er det jo Melee-turnering, og jeg gleder meg til det. Da er det stor Melee-turnering. Da må jeg... Hvem er det som kommer? Present kommer... Oh. Altså, alle kommer. Det, alle kommer? Ja, det, vi skal i hvert fall prøve å få alle med, alle de gode. Det blir sykt. Det blir vel en stor grand finale i Melee-turnering, for det er Bergen før jul. Ja. Den forrige store vi hadde, det var jo på Halloween. Så da kom jeg på Pireblast. Vi har knust av dyne to ganger. Ja. Spilte han hva? Spilte han Chica eller Mie? Mart. Han har Ice Gambas matchupen inne. Første gang jeg spilte Ice Gambas, da slo jeg gang. Men etter det så han bare... Han har hatt noen kaos game, men han har det med. Han er god mot Ice Gambas. Det er dessverre ikke Smash 4 i dag. Men siden det er på dem denne gangen... Åh! Oh, nice! Run off fear der. Det er ganske slick. Åh, nei. Men han prøver det sånn YOLO. Han kommer tilbake. Ja, det er for den veldig gangen Mille neste gang, så jeg tror kanskje det vil være Smash 4 etter det. For det er lenge siden vi har hatt en Smash 4 singles tournament. Så det er det jeg vil tro. Åh! Det var helt likt da. Da ble det Sarnax Pineapple. Synger med det ikke. Jabs! Jab til downtown. Nå ser vi at Sarinox spiller litt impatient her, bare prøver å dashe inn. Og Rix spiller ganske bra når det er bra punish. Ja, han spiller Korm og nice conversion. Og nice grab av Rix. Rix kan være ganske skummel, for når han først liksom punisher, så pleier han vanligvis å finishe ganske bra. Han dropper liksom ikke så mye combo. Bytter han til normal sense. Og down tilten.
Det er akkurat det samme som sykskampen og Sara.